Hei, jeg er Tor. I dag skal vi henge opp myggnetting, og vi skal henge opp tarp. Så da er det bare én ting å si. Velkommen til Skogfar! Få på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skauen, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med han Skogfar. Som jeg lovet skal jeg sette opp myggnetting og tarp i dag. Og da er det først myggnettingen. Jeg har en myggnetting fra Dovrefjell. Det var billig og grei. Så den skal jeg få satt opp nå. Nå har jeg satt opp allerede hengekøya og underquilten. Så hvis du har lyst til å se hvordan jeg gjorde det, så er det bare å se den filmen som kommer opp i hjørnet her nå. Men først, eller nå, er det myggnetting. Så da begynner vi med myggnetting. Den er jo i en pose. Såleis. Så har den masse sånne kroker på seg. De bryr jeg meg ikke så spesielt mye om. Hadde jeg vært litt forutseende, så hadde jeg bare klippet vekk de. Men jeg skal ha den her utenpå køya og utenpå mønesnora. Denne myggnettingen har glidelåsen langsetter, så den her er glidelåsen. Og den går fra ende til ende, sånn cirka. Så da er det greit å vite hvilken vei man skal, hvor man har lyst til å gå ut og inn av hengekøya da. Så man putter den på riktig sted. Og så åpner vi bare opp hele glidelåsen. Myggnettinger er ikke akkurat verdens mest solide ting, altså pass på å ikke hekte det i greiner og kvister og sånt, for da kan det fort bli høl. Så da går jeg over, og så slenger jeg den her på plass på hengekøya. Så det jeg gjør da, det er å finne en av endene. Sånn. Så bare hekter jeg av hele hengekøya og putter den enden gjennom det lille hullet her. Så hekter jeg den bare på igjen. Så tar vi for å gå bakover med hengekøya på andre siden. Så gjør vi det samme der. Så tar vi bare hekter alt her, ja. Putter det inn i køyehullet. Og så hekter vi oss på igjen. Så da har vi fått på plass den. På den siden her også, så er det en sånn, så vi kan snurpe igjen. Det er greit å gjøre helt ytterst utenfor køya. Og så henger man bare den siste snora over kroken. For å sikre at den ikke bare sklir bakover. Så på den siden her, på andre siden også, så er det mulig å stramme. Så da strammer vi. Så hekter vi bare den over kanten her, som i tilfelle rottefelle. Da har vi fått hele myggnettingen over, så da kan vi bare lokke igjen. Der har vi god plass, så det er kjekt. Altså denne her synes jeg er grei, for den åpner seg opp sidelengs. Så for å komme seg inn igjen, så åpner jeg litt grann. Så jeg kan få satt meg inni. Så bikker jeg den over huet, og så bare vipper jeg meg inn. Så er vi inne. Så for å komme ut igjen. Det er greit bare å lage et skikkelig høl og få ut beina først. Og så sette seg opp.
Der er det ikke. Så det jeg skal gjøre nå, det er å henge opp tarpen min. Jeg har en Eno Housefly, og den er en tarp med tak, så klart, og så har den vegger på kortsidene. Skal vi se hvordan den ser ut. Den har jeg inni en sånn. Sånn ser den ut. Eno var såpass snille at de lagde en bag til tarpen sin som er såpass stor at det ikke er vanskelig å få den på plass inn igjen. Så jeg ble overrasket. Så jeg bare rullet den inn. Den er ganske stor og fin. Så det jeg leiter etter nå er på Eno-tarpene har de sånne strammere, så de skal være den veien. Så er det en søm nedover her. Den sømmen, den skal være bortover hengekøya. Da vet jeg at dette her er en av midtstykkene. Og så er det 2 tråder her. Det er den underste tråden vi skal henge ting i. Da skal jeg knyte den opp her oppe. Sånn, så er det bare å jobbe seg nedover til andre siden. Legger vi over den. Så det jeg gjør da, tar den rundt treet. Så begynner jeg med å lage en vanlig knute, sånn som man starter med når man knyter skolysa. Og så gjør jeg en knute til. Og i stedet da for å ta hele tråden igjennom, sånn som det her, og knyter, så tar jeg bare enden og putter igjennom, sånn at man får en sånn løkke der i stedet. Sånn. Da har man løkke her. Ja, det er en løkke her i hvert fall. Så det som er greia da, den holder ganske bra. Hvis den ikke holder, så kan du putte en pinne gjennom den løkka her, sånn at du er sikker på at den ikke stikker av. Og når du skal dra for dagen, så bare drar du den lange enden her, og så er den løs. Så bruker jeg de der strammerne til å stramme opp selve tarpen. Så da er det bare greit å se hvor er køya her. Nå er den jo helt her inne, og tarpen helt der ute, så det ble ikke riktig med første, så da kan jeg slakke ut den her. Så strammer jeg den andre. Sånn har vi fått den over, og så må den settes fast i bakken. Så da har jeg litt sånn forskjellige spikes jeg bruker til det, sånne plugger. Sånne enkle sånne her veier nesten ingenting, laget av titan. Her inne, selv om det er varmt ute nå, så blir det svalt. Det er litt skygge her, så det er godt. Det setter jeg pris på. Som du ser, så har denne tarpen her noen sånne sidevegger som jeg også kan bruke da, hvis det blir
blir vind innover sånn, eller regn og så videre, så kan jeg slenge igjen dem. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg fester pluggene. Som du ser nå, så går tauet den veien, opp sånn. Så da er det lurt å la pluggen stå skrått. Så på en måte den peker den veien, men litt skrått ned sånn. Så det er den veien man stikker den ned i jorda. Sånn langt ned. Så når den da drar, så henger den fast med alt den jorda som er under der. Og så ser du at tarpen er den veien da, så jeg drar den ut skrått. Ikke bare rett bakover, men ut til siden. Og så når jeg strammer den opp da, så blir den stram og fin. Kjempe! En annen ting jeg liker å gjøre når det er sommer og fint vær, etter jeg har satt opp taket, hvis jeg regner med at det kanskje blir litt vind eller regn og sånn utover kvelden, så liker jeg å sette på taket med en gang, bare for å få gjort det. Og så tar jeg altså heiser den ene siden, sånn at ene siden av tarpen, sånn at jeg får god utsikt. Skal jeg gjøre det. Sånn, da har vi fått løftet opp. Det jeg gjorde var bare å snurre den en gang rundt der. Og så satte jeg den fast der nede. Da har jeg fått et greit område som jeg faktisk nesten kan stå oppreist under. Sånn som jeg hengte her. Når det begynner å regne, det er bare å stramme ned de to sidene igjen. Så taket blir rett og ikke blir fullt av vann. Så det er sweet. Så lurer folk på hvor er det jeg skal henge sekken, hvor kan den henge? Nå går jo det taket ganske langt ut. Da tar jeg sekken min, så vi har en karabinkrok der på. Så hekter jeg den bare på køya. Slipper den å stå på bakken, og så henger den fint. Den fleste parten av gangene så lar jeg den bare være rett ved siden av meg i køya, sånn at jeg får tak på godteri og drikke og alt sånn rett fra køya da. Så det er sweet. Yes, nå ligger jeg inne i. Her er det helt dekka, og det er jo helt dekka helt ned under rumpa mi også. Det er veldig behagelig. Så ser du de her, er en sånn krok. Har jeg ingen bruk for faktisk, fordi her har vi mønesnora mi. Den ligger utenfor duken, så jeg har da muligheten til å henge fra meg klokker og alt mulig rart sånn. Vanligvis så pleier jeg å henge en sånn pose her, så jeg kan putte ting oppi da. Brillene mine og mobilen og litt tyggegummi og litt sånne ting. Så det. Så nå skal vi se om myggen får tak i meg. Få på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med hans skogfar.